Har du det fint? Ska vi spela några låtar för dig, okej? Kos dig! Frank ska få begynna.
emotionellt. Ja, vi är så glada för att vara samlade igen. Vi tänkte att vi tullade lite med att idag borde vi kanske heta äldre barn. Vi har då heldigvis ett alibi. Han är ung och ulydig och har steppat in idag för Espen som inte kunde vara här. Det är självaste Daniel! Så jag tänker på första gången vi spelade i den hallen här, tror jag, var i 1999. Under det 15 år sedan. Hysj! På toneträff. Så jag känner mig lite som en dinosaur, men dinosaurier kan också rocka. Så här kommer en låt som heter Sam. We'll be right back.
ulydige guttungene bak ber om litt mer bass og gitar i monitor. Ja, det var det, ja. Ok, vi skal ta en sang som handler om en figur som dukker opp i et blad som heter Sølvpilen. Det er en låt som heter Månestråle. Det er lov å hjelpe å synge med på alt.
får slutte på nytt. Mye, kanskje mye, mye bedre enn før. Hva sier du om? Jeg tror det har mye å gjøre med et sånt ferskt tilskudd til bandet som jeg holder oss i nakken. Han jo veldig på plass, så vi jo topp skjerpa for å henge med. Ja. Det svir gamle fingre, kan si det sånn. Ja, har dere fortsatt fint, forresten? Ja. Det bra. Englemann var jo det bandet som ble startet her på Ålidalen skole, rett der borte. Vi var ikke gamle guttene, men vi hadde en drøm om at verden var stor og uutforsket. Så også var det jo det at vi ville jo ha damer. Og skal du ha damer, så må du spille helst gitar, eller bass, eller tromme, eller keyboard. Så en av de første låtene vi skrev handlet om at alle de andre fikk alle jentene fordi de hadde sertifikat. Og refrenget var da 1000 meter lyser om kapp. Bilen spiller denne heftig og kjapp. Hvileløst omkring prøver hardt å få napp. For vil man ha jenter, så må man ha napp. Det er kunst! Vi var 16 år. Men en av de siste låtene vi har laget handler om det å ja, overleve i verden, overleve en lang natt, en, ja, som dere voksne kanskje har vært med på, for eksempel ute på byen, eller å overleve... Altså, i ungdom, altså, kids, når dere har spilt PlayStation til klokka 3 på natta, ja. Da er dere en bra simul. Sånn har vi det, antar jeg. Fantastisk kort! Men for så har vi skrevet en låt om det, og den heter Løvetann. Thank you.
beste låta vi har. Den ikke skrevet i går. Vi skal ta en låt til fra den plata som vi ga ut i 2001. Det skulle være en sånn triologi, men vi har bare kommet til den første. Liksom. Andre i planlegging. Ja. Den andre kun Frank. Frank spiller instrumenter han ikke kan. Nei, men det var veldig fint å få spille igjen. Tusen takk til Sømmerland Nord-Troms som spurte oss. Vi også veldig fornøyd med å få lov til å spille samme festival med selvfølgelig fantastisk mange gode band. Og det ingen hemmelighet at det en skikkelig gulrot at det Violet Road som skal få lov til å avslutte i kveld. Helt naturlig selvfølgelig på hjemmebane, men tenk at vi har Norges feteste band fra vår lille kommune. Vi happy for det! Da kommer det til å koke helt fullstendig over. Og det faktisk et enda bedre band som spiller etter oss, og det The Bon Bons. Og de damer. Damer best. Jeg drev på hulet, jeg glemte det. Det var veldig fin intro til, ja. Unnskyld. De selvfølgelig også Norges nest beste band. Også Englebarnet. Ja, Englebarnet best. Ok, det her er den siste sangen. Dere må klikke tulling, hoppe, synge med. Og vi elsker dere mest i hele verden. Kåfjord ruller.